Dette et lite snutt fra Hasle, første løp I etappe Bornholm 2010. Her har vi Obed Kipkurui, som løp på 29.56. Svein Inge Buhaug følger. Og så kommer den på rekke og rad. Her har vi meg selv, gjemt bak et par andre. Dette ca. 1 km fra mål I Hasle. Her har vi norskebeieren etter løpet I Hasle. Her har vi forsamlingen etter løpet til Hasle. Her prater vi om hvor flinke vi har vært og hva som gikk galt, som vanlig. Første puller på Duåbø. Her ser dere starten fra andre løp I etappe Bornholm 2010, nemlig fra Duodde. Det et strandløp. Og her ser dere Obed Kipkuri, som også vant dette løpet, på 18.36. Nå kommer Harald Ringen og Herman Brun. Vi kan se dem her nå. Der har vi Harald. Og så har vi Herman Brun her. Og Øystein Mørk og de andre, de lå I den første pulja, så det var veldig vanskelig å skille dem ut. Og her kommer resten av gjengen. Det tar en ganske god tid før alle har passert. Hei, Jansheim! Sånn ikke. Her kommer Harald. Hei, Harald! Her har vi Harald Ringen tilbakeveien. Han gjemmer seg bak noen som regel. Så nå løper vi den stikk motsatte veien som vi startet. Hvor ble det nå? Der. Du ser at det veldig fine løpeforhold, og der har vi jo en kjent person som strever det han kan. Her kommer løperne på... Her har vi teten I allmenningen. Allmenningen et skogsløp som går opp og ned og hit og dit. En meget flott trasé, synes jeg. Og Obed Kipkuri, han ligger I teten her og vinner totalt. Og her har vi Øystein Mørk og Carl Fredrik, som peser på. Og det der har vi Harald Ringen I fint driv. Og så kommer det vel noen flere bøler gutter der. Der har vi Herman Brun. Og så har vi resten av gjengen der. Fra bøler. Og så kommer de på rekke og rad. Alle sammen. Her har vi meg selv som ligger litt bak. Men trives med det. Og her et annet sted I løypa på anmeldingen, og her har vi vinneren, Obed Kipkuri. Håper jeg uttaler navnet oss riktig. Han vant forresten alle løpa I etappe Bornholm. Helt suveren var han. Og som du ser kommer andre mann her.
Og her kommer Øystein Mørk, som gjorde det veldig bra I etappe Bornholm I år. Han var veldig fornøyd selv også. Vi lar det gå litt her og studerer løpestilen til forskjellige deltakere. Her kommer han Carl Fredrik I fint driv. Han gjorde det veldig bra under etappen Bornholm. Han var veldig fornøyd selv også. Her har vi Harald Ringen som holder seg blant damene. Her har vi Herman Brun som prøver å holde følge med Harald, men det var til tider veldig vanskelig for han. Kommer meg selv, som synes det herlig å løpe I anledningen. Jeg kjenner ikke navnet på alle gutta I Bølgjengen, så jeg har litt vanskeligheter med å kommentere alle dem, men jeg håper det har vært så noenlunde bra. Nøye etter nå, så ser vi Svein Hagen som kommer der. Og han var også kjempefornøyd med sin første gang som deltaker I etappe Bornholm. Dette var et sammendrag av tre løp. Det siste løpet I etappe Bornholm 2010 en 10 km I Rønne, som du kan se I en annen video som heter Rønne.